Da har jeg kommet til en av funksjonene som jeg synes er megabra i OneNote. Og i den anledning så har jeg tatt på meg Superman OneNote-capen min, for dette er for champions. Her er det altså sånn at denne funksjonen tror jeg de færreste vet om. Det vi skal gjøre, det er at vi skal skrive ut en PowerPoint-presentasjon inn i OneNote. I veldig mange sammenhenger så bruker jeg OneNote-appen, ta bildet inn i OneNote for å få kommentaren min ved siden av PowerPointen til en foreleser. Og det går bra det, men det er enda bedre hvis foreleseren deler ut PowerPointen på forhånd, slik at eleven har tilgang til presentasjonen og kan enten sette den inn i selv inn i OneNote, eller kanskje enda bedre hvis du bruker OneNote klassenotatblokk, så kan du sette inn presentasjonen for elevene. Kanskje skrive inn oppgavene til riktig sted i PowerPoint-presentasjonen til gitt lysbild og så videre. For å få til dette her, så må vi gjøre en forberedelse i OneNote på forhånd. Da går jeg inn på OneNote, og så går jeg bort til venstre der det står Fil. Så trykker jeg på Fil. Så går jeg ned der det står Alternativer. Da får jeg fram en dialogboks for alternativer. Og så går jeg ned til det valget som heter Avansert og klikker på det. Så scroller jeg meg helt til bunn i denne boksen. Og der nest nederst så står det utskrifter. Og der står det som regel, som standard tror jeg, sett inn lange utskrifter på flere sider. Den haken tar vi vekk. Og så trykker vi på OK. Så beveger vi oss over til PowerPoint. Jeg har en PowerPoint her nå med en del lysbilder. Min erfaring er at det bør ikke være veldig, veldig lange PowerPointer, for dette kan begynne å by på noen problemer, men dette må du nesten prøve ut selv. Her har jeg en på 27 lysbilder, og det tror jeg i hvert fall skal gå ganske all right. Det som er litt spesielt, det er at den funksjonen vi skal bruke nå er Fil skriv ut. Og da går jeg på Fil, og så går jeg på Skriv ut i PowerPoint i den åpne presentasjonen. Og så går jeg inn, og så velger jeg skriver, og da velger jeg send til OneNote. Hvis han står på en annen skriver, så må du også velge send til OneNote. Og så trykker vi på skriv ut. Det som du vil se ganske snart nå, det er at OneNote begynner å blinke nede på oppgavelinja. Så du blir bedt etter hvert nå å gå til OneNote, for å definere hvor denne utskriften skal ende opp. Og her er dialogboksen. Jeg går da inn i den notatblokken jeg jobber med akkurat nå. Går inn i V2020. Jeg går inn i mappen innleveringer. Jeg har allerede vært inne og opprettet en side som heter Skriv ut PowerPoint og OneNote og klikker på den. Og så trykker jeg OK. Da tar dette litt tid, for nå er det sånn at disse PowerPointene settes inn en og en. Det du kan gjøre nå, det er at du kan zoome ut slik at du får mulighet til å skrive dine notater ved siden av hvert enkelt lysbilde. Og på den måten så jobber vi oss nedover, og så går du nedover og skriver dine personlige notater til hvert enkelt lysbilde. Det vil være en nyttig studieteknikk for de fleste av oss, tror jeg. I stedet for å bruke all tid på å kopiere det som står i PowerPointen, kan du nå bruke tiden din til å skrive dine personlige notater til den gitte presentasjonen.